Cybersecurity på alles lepper for tiden. Vi digitaliserer for fullt, og det går ikke en dag uten at du ikke leser om et eller annet angrep eller et innbrudd, datainnbrudd i avisen. I EU så gjennomfører vi hvert år en undersøkelse om cybersecurity, nå 20. år på rad. Og det 1200 respondenter som har deltatt på årets undersøkelse. Hovedfunnene tredelt. Det første at det alt for dårlig kompetanse blant toppledere og i styrer om denne trusselen. Det andre funnet at det vi ansatte som anses som den største trusselen mot informasjonssikkerhet. Og den tredje hovedfunnet at det alt for dårlige investeringer og for lite tiltak på plass i virksomheter for å håndtere cybertrusler. Dette og mer til vil du få høre mer om på vårt frokostseminar 6. desember på Grand Hotel i Oslo. Der vil du også møte vår leder i EMEA på cybersecurity, samt sikkerhetsansvarlig i Statnett. Jeg håper vi ses der.